Ja, se der, ja. Vi har vært så heldige å få en kanonfotograf, Randulf Småfiks, til å ta fortekstene for oss. Men det skal være fort gjort. Her NRK Dagsnytt klokken 12. Ja, god morgen alle Kaffebloggens venner. Det er jo alltid kjekt å se denne bilen når du ser ut av vinduet. Det er det første jeg gjør nå. Jeg har ikke satt på kaffen på trakktiden en gang. Jeg starter jo dagen med å filme ut gjennom vinduet. Få første inntrykk av hvordan dagen vil bli. Og i dag så blir det en dårlig dag med mye skyer og sånt. Så jeg får nesten ikke lyst til å lage kaffeblogg. Jeg kunne jo bare satt over til Stavanger, men det har ikke kommet noe vær fra Stavanger ennå. Ikke fra strømmen heller. Men vi får sette over til Santa Fe da. Hei, godt folk. Jeg har ikke mye å komme med i dag, altså. Her er det stegende sol. Det er perfekt firfislevær i dag. Her er bitte litt skyer, bitte litt sånn sval bris, men temmelig varmt. Selv går jeg og virrer litt sånn frem og tilbake mellom verkstedet. Jeg bare fant frem noe greier siden. Støpt, jeg skulle få gjort ferdig. Jeg drev og gått igjennom gamle former. Disse gidder jeg ikke å jobbe videre med, men jeg hadde det visst på Zoom, det var jo ikke vits. Da har jeg fått meg sånn skikkelig deluxe solid state relay. Jeg må ha 2 siden jeg kjører 220 volt. Og så den kontrolleren der. Som jeg fikk satt opp sånn at utbrenningsovnen min virker korrekt. Skjer det ellers noe? Nei. En sånn samling ute med verkstedet, for det her det er svalest. Men ja, den kjempeskyen jeg hadde her i går, den er det ikke mye spor etter. Jeg tror ikke vi fikk en dråpe. Eller, ja, kanskje akkurat det vi fikk, en dråpe. Ja, beklager, det ble en temmelig sånn sommerdaff-rapport dette her. Men jeg kan alt jeg hadde å by på i dag. Ellers holder jeg på å dille borte i gjesthuset, for litt senere i ettermiddag så kommer herr og fru France. Jeg vet ikke hva jeg liker minst, det er folk fra Frankrike eller folk fra Texas. Vi tar det vi får. Ok, godt folk, vi snakkes snart igjen. Ha det bra. Ja, takk til Knut for den rapporten. Du har nå visst nok å holde på med. Både firfisler og støyping og fint vær og sånn som vi ikke har her. Jeg har ikke fått vær fra Stavanger ennå, men så er jo ikke kaffen ferdig traktet heller da. Men været fra strømmen, det kom nå. Ja, takk for det, Ove. Det ser ut så dere får samme været i strømmen, mer eller mindre, som vi får her da. Jeg tror ikke det kommer noe regn akkurat da. Det ville jo vært nærmest sensasjonelt hvis det kom regn. Da hadde det blitt ødelagt mange TV-apparater som henger rundt omkring på vegger i patioer og på uteserveringer da. Jeg vil sprunge helt vanvittig med plastikksekker for å dekke de til, for det er jo noe skrydde fast da. Så kan vi se.
Alexander Johansen. Spøker du? Spøker du? Kan du gi noen tips om hvordan man blir så god på YouTube som deg, skriver Alexander Johansen. Jo, alltid godt med en god spøk. Sjekk seertallene på alle bloggene mine. Han Tops Lifre. Jeg vet som sagt ikke hvordan det skal uttales. Det kan være en veldig enkel nøkkel på det. Bare legge trykket på den rette bokstaven, så høres det ut som et sånn enkelt og godt ord. Han har selv hatt personlige dårlige opplevelser med DHL, og mener at det hele DHL er en fiasko. Ja, ikke sant? De er jo rett og slett transportselskaper fra helvete. Ja, jeg har ikke sett lenger nede, men altså Alexander Johansen sier at han er stort fan av Kaffebloggen. Sånne ting må vi jo bare trykke liker på, da. Skal vi se. Knut sier han tror at årsaken til at så få ser Kaffebloggen er store konkurranser, som for eksempel Tour de France. Det var da noe annet også, noe som er visst det siste dagen av i dag. Alltid godt med ting som er siste dagen av i dag, men Tour de France er i hvert fall ikke siste dagen. Altså det der som er siste dagen i dag, de har de nesten ikke brydd seg om her i Spania, selv om de visst har vært med på det. Jeg vet ikke helt hva det heter. Det er noen som springer rundt på en bane, grønne bane. Ja, Tour de France, det er klart at det kan ha litt å bety, men jeg vet ikke, jeg skal ikke klage. Synes du har gjort denne bloggen bra, ser alt for sjelden bloggen din kommer opp i abonnenter, lurer på hvordan YouTube er sånn, sier Norwegian Flavor. Og det lurer jeg også på. Det er vel norske myndigheter, sier skurken her, spør han. Ja, jeg skulle ikke forundre meg. Føler seg litt alene i kommentarfeltet. Og ja, det er jo du og Knut som er de store de siste dagene da. Sofie Hansen lurer på om jeg ikke kan lage kortere videoer. Jo, altså jeg kan lage veldig korte videoer. Jeg har en kanal som heter Tordenbloggen, hvor de fleste videoene er mindre enn 1 minutt lange. Men det er klart, da kan du ikke ta med andre sitt syn. Du kan ikke ta med klipp fra Santa Fe, eller fra Stavanger, eller Strømmen, eller hvor noen folk måtte finne på å sende videoer ifra. For det har jo alle lov til. Det er bare å sende dem. Trenger jeg egentlig ikke sende det en gang, kan du bare laste det opp til YouTube og så sende meg linken. Slipper du å sende meg, men det går jo an å sende videoer både på Messenger og WhatsApp, er det det den heter? Ja. Og så selvfølgelig på FaceTime. FaceTime er jo veldig enkelt og greit. Så ja, vi sender klokka 12. Det stemmer, det er Norwegian Flavor. Hver dag klokka 12. Norwegian Flavor, han anbefalte en video i går som jeg skulle se. Og jeg tenkte at det enkleste måten å dele den med dere er jo bare ta den med her i Kaffebloggen. Så det skal vi i øyeblikk gjøre, men vi må jo nesten ha med de bildene Endre er ute akkurat nå og tar av været her. Som sagt ikke er så veldig lystig. Men det kan jo klarne opp i løpet av dagen. Ja, over til morgenstemninger fra Merida. Touch the sky.
the sky. Ja, som sagt, vi får bare håpe at det klarner opp, og at det blir en bedre dag i Merida. Livet for kort til overskyet dager. Du vet, i vår har vi ikke hatt vår. Vi hadde en høst som varte helt frem til... Ja, altså, høsten den ga seg ikke før vi var tilbake fra Norgesbesøket vårt. Det vil si at vi var vel tilbake den 10., 11., 12., 13. juni. Da ga høsten seg, og 14. og 15. da hadde vi vår, og 16. hadde vi sommer, og siden så har det vært litt skiftende faktisk. Men vi har veldig lav toleranse for skyer og regn nå, altså. Vi har liksom ikke fått noen ting av det vi skal ha når vi i Spania. Sol og varme, det det vi skal ha. Og da kom jeg inn på det som jeg kommenterte litt av i går, han som lurte på, han som ga navnet Sigurd 2, han heter nemlig Sigurd han også, men så slipper jeg å avsløre helt hva han heter hvis han ikke vil. Du kan jo kommentere om det er greit at jeg bruker fullt navn på deg. Jeg liker jo best det da, men folk skal få lov å være så anonyme de vil. Men det virker i hvert fall som en veldig hyggelig kar. Jeg har oppdaget det at vi har ikke helt samme troen på Gud, men hva gjør det? Altså, jeg respekterer absolutt kristne, så lenge at de kristne respekterer meg. Det er mer andre religioner jeg har problemer med. Selvfølgelig er det mye negativt med kristendommen, altså, men det skal vi ikke snakke om nå. Men du kan si, jeg har jo veldig gode kjennskaper til Frelsesarmeen. Jeg ble tvungen til å gå der så liten. Tvungen, skal vi si en frivillig tvang. Bestemor mi hadde blitt så skuffet hvis jeg ikke hadde gått at jeg følte jeg måtte gå. Så fikk jo meg litt uheldig ballast derifra. Og så har jeg mange venner, faktisk svært mange venner fra Smiths venner, så jeg vet jo hva det er for noe galskap. Ja, og så kjenner jeg veldig godt til Jehovas vitner. Jeg vet ikke hva for en av de tre som er det verste. Men det var ikke det vi skulle snakke om nå. Vi skulle snakke om det han lurte på. Og det var, når du flytter til Spania, er det ikke mye ensomhet. Jeg vet det er mange nordmenn som sliter med akkurat det. Og det er derfor de klumper seg sammen, for eksempel i Alfaz. Det er i Alfaz del Pia, så der er det jo massevis av nordmenn, men i den byen rett med siden av Bir, det er også massevis av nordmenn og svensker, og Alicante. For det er klart, altså, uten venner så blir du ensom. Det er jo helt naturlig det. Så det er derfor det er så viktig å lære seg språket på spansk. Jeg skal love deg det at det er mye verre å lære seg enn det du har hørt. Du har gjerne hørt at i løpet av få dager så har du lært spansk, og da kan du for eksempel si dos cervezas. Men så lurer du på, hvis jeg skal si en, er det un eller una? Altså er det flertallsformen eller ei cerveza? Er det hunnkjønn? Er det hannkjønn? Jeg må vist bare bestille 2, for da har ikke liksom, kjønnet noe betydning. Da heter det dos cervezas. Men hvis du bare vil ha en, da er det vanskelig. Una cerveza. Men det er ikke noen logikk i det, hva som er hannkjønn og hva som er hunnkjønn. Og så har du verbene deres, altså det er jo en saga for seg. Det er helt sprøtt hvordan de bøyer verbene. Du vet, hver mann har sin form.
Altså, de bruker ikke sånne ting som jeg og meg og du og han og hun og den og det. Neida, de bruker ett verb til hver mann, så du vet hva det er snakk om. Det blir forferdelig mange verb å huske på. Og så har de ikke mindre enn 3 forskjellige fortidsformer. Og i tillegg så er det konjunktiv. Det eneste som er enkelt, det er, hvis du har lært deg presens da, så er futurumformene ganske lette. Men det er det eneste som er lett på spansk, så glem at spansk er et lett språk å lære. Du kan lett lære deg å kommunisere med en kelner, men da er det kelnere du blir kjent med. Nei, det å lære spansk godt nok til at du kan snakke med folk flest, det er faktisk ganske krevende, men det er helt nødvendig. Ellers så blir du ensom, og det er et stort problem. Og så lurte han litt på alkohol. Ja, vet, alkohol, det er en naturlig del av Spania. Det er helt klart. Vet du, den der er, når først jeg tenker på det, så er faktisk den champagnen der alkoholfri. Jeg vet ikke hvorfor den står der. Jeg tror han er gjenglemt etter besøk. Eller noen som ikke klarte å drikke den opp. Ja, vi skal ikke la alkoholfri champagne ødelegge for oss. Altså, det er jo billigt her i forhold til i Norge da, så hvis du har et alkoholproblem fra før av, så er det vel ikke nødvendigvis sånn at det blir enklere å bo i Spania, for dette her er prisene sånn at du har jo råd til å drikke så mye du vil. Det er ikke prisen som begrenser deg. Men det er på en annen måte også, altså. Altså her, jeg drikker mest øl når det er varmest. Og ikke sant, så hvis jeg skal drukke nok vatten til å overleve en 45 graders dag, hadde jeg blitt helt ødelagt i magen. Prøv å drikke 10 liter vatten på en dag, du. Du blir helt ødelagt i magen. Nei, det må nok ta en god del av det som øl, hvis du skal få skikkelig vondt i magen, altså. Dessuten så har jo jeg en permanent ryggskade. Og så, legen min også synes jo det at det er jo bedre at jeg tar en halv liter eller 2, i stedet for å gå på sånne tabletter hver eneste dag. Så jeg ellers måtte gjort. Så jeg har nok klart å bo her i 14 år uten å bli alkoholiker, så det går nå fint an. Men at faren er stor, det er det ingen tvil om. Nei, du må være litt sterk i viljen, helst ikke bo alene. Hvis du bor alene og ikke kan spansk, blir sittende mye hjemme i din egen leilighet, og du ser på norske TV-kanaler via VPN. Jeg har inntrykk av at det er mange som gjør akkurat det. Går ut og kjøper billig Cruz Campo på Mercadona, drar det med seg hjem og setter seg ned og ser på norsk TV med VPN. Så eneste forskjellen mellom livet i Norge da er at du betaler mindre for ølet. Nei, det er ikke sånn Spania-livet skal være. Du skal ut og bli kjent med folk. Altså, når jeg går rundt på byen her, så er det hele veien noen som roper «Hei, og hva tid kommer du der? Og hva tid skal vi?» Ja, sånn hele veien. Vært litt sosiale, gått mye på karaoke. Vært med folk og sunget på scenen sammen med deg, kjenner masse folk, og det er viktig, altså. Det er veldig viktig, for ellers er det veldig, veldig lett å henfalle til ensomhet og alkoholisme, for det er mange nordmenn som gjør det, altså. Til og med langs kysten, der det er tusenvis av andre nordmenn og svensker og sånt, til og med der. Det blir en slags kollektive greie, dette her med drikke. Så, holdt på å si, det er farlig, men hvis du har litt viljestyrke, så går det kjempebra. Ja, så var det dette her med internett som fremtid da, eller YouTube spesielt. Vi ser Ja, jeg får bare en gang takke for alle kommentarene, men det vi nå skal gjøre, det er altså, vi skal se den videoen som Norwegian Flavor
anbefalte meg å se, og den likte jeg så godt at jeg nå deler den med dere. Så kommer det en liten kommentar helt på slutten, men den blir liten for å si det sånn. There comes a time in every YouTuber's career. Career? Do I have a career? I'm not sure if I have a career, but I'm going to say career for want of a better word. In every YouTuber's career, when he ends up making a video about YouTube. Now, I'm not sure that I wanted to join that group, to be honest. I thought I may as well just stick to the point and make videos about axes and tanks and stuff. But I've ended up, because of something that happened yesterday, making this video, which is going to be about YouTube and working for YouTube, which is a very strange thing. And I'm aware that an awful lot of people end up making these videos complaining about being a YouTuber, but you know what? Being a YouTuber isn't so bad. It's pretty good, really. I mean, this year I got invited to drive a tank. That's going to be a good thing. And I got invited to Lisbon. I haven't made that public yet, but I went to Lisbon earlier this year. I haven't edited any of the footage that I made there, but I went to Lisbon, which was good. And you know, so good things have happened to me thanks to YouTube. And you know, my career's doing all right, I think, at the moment. But there have been a number of bumps in the road, some of which I think have been somewhat unnecessary, and I'm going to talk about some of those. Now, I don't know what you do for a living, but the likelihood is that you're not self-employed. The likelihood is that you work for someone else and that you get a wage or a salary, and that you know how much you're going to earn next month. Or even if you don't know exactly, when you do get paid, you know why you got paid that amount, because of the number of hours you worked or something. Now, you can imagine that almost every country on earth has got laws about certain things. You know, best not to murder people, rape is frowned on, don't steal stuff, and basic contract law. I imagine just about the legal system of every country on earth has got some basic contract law. Pay people what you owe them. And of course, part of paying people what you owe them is knowing how much you owe them in the first place and letting them know how much you owe them. But Google, who owns YouTube, doesn't do this. Every month I get money from Google that's generated by the adverts that accompany my videos on YouTube, and Google says, here's that amount of money we owe you. I have no idea how much money they owed me. I just get an amount of money, and you know, it's sometimes like, oh, that's not bad, and other months I think, oh, is that it? Sometimes I'll see estimated earnings so much, and then when the earnings actually arrive, it's not even half that amount. So that estimated earnings figure can be quite misleading and annoyingly so. So I've written to Google many times asking them, how do you work out how much you pay me? I find it a bit annoying and confusing, for instance, when one month I'll have a very large number of views and not very much money, and then the next month I'll get far fewer views and more money. You might say, well, more money, that's good. Yeah, but it's a bit confusing. I did way more videos last month and got loads more views and loads more minutes watched, so how come I've earned so much? But they don't tell you. But they won't tell you that they won't tell you. Instead, after many emails back and forth, you eventually get the impression they're never going to tell me. They'll say, oh, well, it's calculated according to an algorithm. Yeah, great. So what's the algorithm? Oh, well, it depends on many factors. Fine. What factors? Oh, well, it's quite complicated. And that's all I ever got. And I realized after 10 emails back and forth, they were just never going to tell me. I asked them very straightforward, simple questions. Things like, where is this algorithm published? And they didn't tell me in as many words that it's not published anywhere, but I, after a while, ended up with the impression that they weren't going to tell me where it was published because it isn't published anywhere. You can Google for the algorithms by which Google actually pays all the people that it owes money to, and you will find nothing. Isn't that weird? Google doesn't tell me how much it owes me. It just gives me an amount of money and says, here's an amount of money that we've calculated out of the ether somehow by our secret method. Now, you know, some months the amount of money I get is quite pleasing. And I can remember the first time when the amount of revenue that my YouTube channel was generating was actually enough to pay my rent. Wow! It wasn't just a bit of pocket money, it actually was enough to pay my rent.
I still didn't need to do other things in order to do stuff like eat, but wow, it was enough to pay my rent. And that was wonderful. I remember that was a definite stage reached in my YouTube career. But wouldn't you get a bit annoyed if your employer just said, here's that amount of money we owe you, and it's not what you were expecting? Whether it be too much or too little, it's just not what you were expecting. And you don't know how much you're going to get next month. Now, I noticed a while ago that my advertising revenue was going down and down and down at quite a rate, even though my channel was growing. And so it was then that I was eventually persuaded, after holding out for a few years, to have a Patreon account, which I now have. I didn't want to hold out the begging bowl. It didn't sort of feel right somehow. But then I realized, if my YouTube revenue continues to go down at this rate, I won't actually be able to keep this channel running. So I sort of have to. And my patrons have been wonderfully generous, and I'm now, as you may know, having a suit of armour made thanks to their generosity. And I also get sponsors. And of course, however, I wouldn't have sponsors or patrons if it weren't for my YouTube channel. They're only interested in sponsoring me, in being my patron, because I have this established YouTube channel. So ultimately, everything depends on YouTube. And because ultimately everything depends on YouTube, I would say that YouTube is effectively my employer. Now, some people say, no, Lloyd, you don't work for YouTube, you're self-employed. You run a YouTube channel, but they're not your employer, not technically. And I'm sure that in a court of law, YouTube's lawyers could wriggle out of the responsibilities that go with being an employer, but by simply saying we're not an employer. Just like we're not a publisher, we're not an employer either. So we're not responsible for loads of things. Well, actually, you know, I think that effectively YouTube is my employer. YouTube holds my livelihood in its grasp. I'm entirely in its power. If it shut down my channel tomorrow, I would have no livelihood. That's it. No one would be sponsoring me anymore. No one would be patronizing me anymore. Patronizing anymore? That didn't quite sound right. No one would be my patron anymore. I would lose my patronage because ultimately it's all built on the foundations of YouTube. YouTube, therefore, is responsible for my livelihood, and therefore, even if I can't take them to court and prove legally that they are my employer and have the responsibilities of an employer, they surely have some of the responsibilities of an employer because they stand in the stead of an employer. They pay me. I go to work and make videos for YouTube that attract people like you to watch the videos. Then they get money from that via advertising. This is just like a job. You go to a company, the company pays you to do stuff which makes the company more money than it's paying you. That's how it works. Well, that's what's happening between me and YouTube. So I feel that I really sort of work for YouTube. So it can be pretty annoying when I have none of the rights associated with being an employee. So for instance, a couple of months ago, my entire channel, yes, my entire channel was demonetized. None of my videos was earning anything at all. Only I wasn't told this. They never sent an email to me saying, oh, by the way, we've demonetized all your videos. And I didn't notice straight away. And weeks went by, and then I remember one of the reasons that I didn't notice was that I would look at my channel and see a list of my videos, and there's a column for whether a video is monetized or not. Now, what do you think the icon is for a demonetized video? What would you make it? Well, I'll tell you. It's a $sign. That's right. A $sign is the icon for a demonetized video. Only that $sign is black. You know, black like all the other writing that's on the screen. So it doesn't really grab your attention, the fact that it's black, because, well, all these numbers and figures, they're all black. Why should it matter that this $sign is black? Well, I uploaded a new video and noticed that the $sign for that one was green. Huh, why is the $sign for that one green and all the others black? And then I looked into this and, noticed that my entire channel had been demonetized a few weeks before. I ended up losing a month's earnings. As you can imagine, I wrote to YouTube saying, what? Now, you may find it very difficult to contact YouTube, but because I'm a reasonably big channel, I forget how many subscribers you have to have, but if you're a channel bigger than a certain number of, I think it's subscribers or minutes watched per month or something, bigger than a certain size, you get access to another level of support. So I can write to support people at YouTube, and they are definitely employees of YouTube.
and then they can solve problems for me, which is great. So I write to them and I say, what's happened here then? My entire channel has just been demonetized. And they wrote back emails with a name at the bottom, and it was all quite casual. It seemed to be written by a person. It claimed to be written by a person because it had a person's name at the bottom and so forth, and it was in quite colloquial language. And it would say things, oh, sorry about this, blah, blah, blah. But they would ask completely irrelevant and stupid questions. They would say, oh, could you send us the URL of the video you were having trouble with? Well, no, it's not a video. My entire channel has been demonetized. Oh yes, I'm sorry to hear about. Sorry to hear that. And sorry about the back and forth, but I just need a little bit more clarification. Could you send us the URL of the, and so forth? The same stupid questions over and over again. And after a while, I started getting suspicious and thought, am I actually dealing with a person here, or is this actually a bot, very cleverly disguised as a person? So I wrote yet another time, really amazingly clearly pointing out what the questions were and saying, right, when was it demonetized? Why was it demonetized? What are you going to do about it? You know, really simple questions. 1, 2, 3, wouldn't get answers. And at the bottom of this one, I said, I'm beginning to get suspicious that you are actually a bot and not a person. So just to allay my fears on this issue, could you just answer this extra following question? Why would anyone choose smooth peanut butter when crunchy is available? The reply was interesting. The reply said, lol, I get the pun. Now, could you give us the URL of the fail? Okay, so I was dealing with a bot. Clearly a more advanced bot than one usually deals with on the internet. But yeah, I was dealing with a bot. Now, I think later on I did get in touch with the person and they promised a few times that they would get to the bottom of this, and I've heard nothing. So I lost a month's earnings. I have no idea why. And they've done nothing about it. And it seems that YouTube can get away with doing stuff like this. So you chalk that one up to experience and you think, oh, well, at least I've got my sponsorship money, my patrons' money. So, you know, I can carry on. And I was able to remonetize everything, but I still lost a month's earnings. It was annoying. It was extremely frustrating that I could get absolutely no explanation whatsoever for this. But hey ho, life goes on. Yesterday, a channel run by Thane Thrand. He's done a few reply videos to my videos. He's a guy who mucks around in his backyard, throwing axes and just trying stuff out. You're throwing javelins into various types of armor and blocks of ballistic gel and so forth to see what effect they have. And that was his channel, and it seemed fine, and it's gone. You can't have a look at it today because it's gone. Why is it gone? Well, recently. If you upload something, no, in fact, it's done retroactively. They've looked at all videos and they've set out the bots, and the bots look for words like war and battle and killing and so forth. And I don't know what the algorithm is. I don't know exactly what words they're looking for. I don't know how many words you have to trigger, but they will demonetize a video if it has presumably more than so many points worth on this. We think this might be a bit dodgy video score, because they're worried about what advertisers want to be associated with. And they can even take down an entire video, or they can take down, as they did with Thane Thrand, the entire channel, but without warning. That's right. It's like being sacked by algorithm. Can you imagine turning up to work one day in your normal place of employment, and they say, oh, sorry, the computer sacked you last night. No idea why, but goodbye. And that's it. No human made the decision. A bot decided, ooh, too many points. Apparently the trigger was some video they made ages ago, which they would have sacrificed. Had they been given a warning, they could have said, oh, all right, we'll just take that one down because you think it's just too much. Because it was about the feasibility of ninjas using little fire pot things, which I suppose are a little bit like grenades. So someone could possibly say that this was instructions in how to be a terrorist, but no, it wasn't. It was a guy just talking in terms of experimental archaeology about the feasibility of some ancient weapon that no one today in any seriousness would be using. So they've taken this channel down for a stupid reason. Almost certainly no human has been involved, and yet they're getting away with this. Now, am I going to be next? Is this channel going to be next? Because they keep
demonetizing more and more and more of my videos, and I'm finding it harder and harder and harder to get them remonetized. And at the moment, I think about 7, 8, something like that of my videos are demonetized because sometimes I have no idea. One of them is Tutti Frutti the Army Way. It's got the word army in the title, but it's just a stupid song thing. I have no idea why that one, other than it's got army in the title. One of them had the word Nazi in the title, but it wasn't a political video. Another one had a picture of a pistol in the thumbnail. I think that's why that one got demonetized. There's no explanation. They're just gone. You don't earn anything more from those. Oh well. So anyway, more and more of these get demonetized over time, and you realize, oh, they're adding more and more keywords, presumably, that they're getting a bit worried about. So is tank going to be next? Because I've made several tank videos and I plan to make several more tank videos. So should I upload these videos but not put the word tank in any of the keywords and keep tank out of the description in case that's a keyword that's going to get me into trouble? Is that the way I want to proceed? Always looking over my shoulder, worrying about how I should describe each one of my videos. Start moderating my content in order to fit in with YouTube. It's bonkers. I bring people like you to YouTube to watch videos. The mainstream media has to produce polished, professional, expensive things that have to be fairly mainstream. They have to appeal to a fairly wide audience. It's a bit like, I don't know, just imagine you've got a jar and you fill it full of ping pong balls. That's the mainstream media. They've got to catch quite a lot of people. But YouTube is like the sand or the water poured in between those balls, filling up the rest of the jar. All those little niches, all those tiny niches of those tiny interest groups that YouTube can appeal to. YouTube has been very successful, more successful than a lot of modern television, because it's able to reach those tiny niches, cater to all those tiny niches in a way that mainstream television can't, which is great. And my channel caters to a little niche, and there are a lot of allied channels like Scalagrim and Schola Gladiatoria and Thane Thrand, as it was, the Metatron, Shadversity, and so forth, dealing with the realism of movies, ancient and medieval warfare, swords, spears, axes, all that stuff. We all share that, and so we have that in common. And well, they've just taken down Thane Thrand. Am I next? I'm actually a bit worried, because my livelihood could be taken away, as happened to Thane Thrand and many others. And this is, I mean, it's near suicidal for YouTube. It's going to kill them. If they start killing off their content creators without explanation, without warning, and without appeal like this, people are going to start moving away from YouTube, and perhaps the trickle will turn into a flood. Because of what happened yesterday to Thane Thrand, already Metatron has said that he's going to start doing videos only for VidMe, in order to migrate his audience across from YouTube to VidMe and give the people on YouTube a reason to go to VidMe to see those extra videos that are only there. Schola Gladiatoria is also going to put all his videos onto VidMe. Perhaps I will. I don't know. I haven't thought it through yet. But I am genuinely worried, because they've taken out one very similar channel to mine, and I've done videos on fire arrows and stuff that perhaps some stupid, unintelligent bot tomorrow is going to decide is unacceptable. So that's the situation. But something is being done about this. There is a petition that you can sign. It's appearing on the screen now, but if you're not so keen on typing, you can look into the description underneath this video, and there will be a link to the description on change.org. Although I do have a little warning about this petition on change.org, and that is that if you're on Facebook, as I am, if you click the sign button, the big red sign button, and you don't notice that next to it is a tiny little checkbox that is by default checked, you will have your status updated on Facebook automatically. Which is extremely naughty and possibly actually illegal the way they do it. Whatever you type with regard to your vote, I'm voting because I think blah, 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 that then will become automatically your status update in Facebook without your asking. So be careful what you type, because if you type some swear words in there, all your friends will see the swear words. So that's very naughty of them. And
really, utterly, unacceptably immoral of them is that the change.org petition will be attributed falsely to you. Your friends will see a post on Facebook, and I think possibly there's Twitter and other social media platforms that are similarly affected, and it will look to them as though it's your petition, that you have started the petition, and that you are asking them to help you get more likes and signs on your petition, which makes me want to now start a petition on change.org for change.org not to do that, because that is mendacity on a mass scale, which is completely unacceptable, I would say. So, with that warning, go to that link. I would like you to sign the petition to show YouTube that there is a sizable community that finds this completely unacceptable. You cannot just take someone's livelihood away with no warning, no explanation, and so far as I can tell, no human decision making, sacked by algorithm. How would you like to have a job where that's a possibility? Ja, tusen takk til Norwegian Flavor for det bidraget der. Det var veldig interessant å se og høre. Vi skal nå få med oss været i Stavanger. Det kom mens dere så den videoen. Og så etter det så tar vi en aldri så liten reprise som i all hovedsak dreier seg om Tappelino. Og etter det igjen så får dere de aller siste væroppdateringene fra trappen her foran huset. Så jeg vil bare ønske dere en riktig god søndag, og ikke glem at Tour de France-sendingen starter veldig tidlig i dag, på grunn av at det et eller annet som skal være i kveld. Ja, dere får ha en god dag. Ja, riktig god fredag, alle venner av Kaffebloggen. Ja, det kan vel snart bli slutt på Kaffebloggen, for kanskje får jeg også en telefon fra politiet, sånn som Tappelino har fått. Han har fått en telefon fra politiet. Han skal i avhør på mandag, og får ikke lov til å poste noen ting før det avhøret er over. De kunne heller ikke komme med et eksempel på et lovbrudd Tappelino skal ha begått. Informasjonen jeg sitter på skal uansett offentliggjøres, men vi får utsette det til etter avhøret, sier Tappelino Benjamin Foss, som dermed har fått sin ytringsfrihet klippet rett av. Altså, han har ikke lov å publisere noen ting, han er ikke dømt for noen ting, og i Norge har vi ytringsfrihet. Han sier, hilsen en satiriker som er i konflikt med Gestapo. Ja, er vi ikke alle i konflikt med de der perverse personene med svartkledde mennesker med penisforlengere? Vi er i konflikt med de hele veien. Bare se hvordan de har gjort med Helge. Ja, vi kan vel se på været her da. Så sitter helt uskyldige. Altså, det er jo ikke filippinske fengselsmyndigheter som er ansvarlige for dette. Helge sier at det er forholdene som blir han behandlet godt. Det er bare forholdene som er så elendige. Altså, han sitter i et rottehål med rotter på kjøkkenet. Og det er det norske politimyndigheter som har sørget for. Han er en fri mann. Han er riktig nok tiltalt i en relativt alvorlig sak. Men ikke så alvorlig som Jensen for eksempel. Og Jensen, han er like fri. Han kan dra til utlandet hvis han vil.
Akkurat så Helge fri og kunne dra til utlandet hvis han vil. Men jeg må jo si at det dukket opp en del andre ting når det gjelder Filippinene, som gjør at jeg aldri vil sette mine bein i det rottehålet der, altså. Bare de bildene fra fengselet vel nok til at du aldri får lyst til å dra til et sånt land som tilbyr sånne fengselsforhold til folk, altså. Ikke jeg vil ikke det rottehålet. Og så sier det jo litt om befolkningenes syn på livet da, når de klarer å stemme inn. Det jo demokrati på Filippinene. De klarer å stemme inn en gal mann, rett og slett en sinnssyk morder, som skrøyter av at han har drept narkomane, og har til hensikt å drepe så mange narkomane han kan. Og det har de stemt inn. Sånn demokratisk valg. Det sier litt om folk på Filippinene. Men ikke sant at amerikanerne stemte Donald Trump, sier jo litt om de også da. Heldigvis det bedre folk enn de som stemte Donald Trump i statene. Skal vi se på hva Knut har lagt oss i dag. Hei, godt folk. Værbloggen min utgår i dag. Men det full sol og steikende varmt. Men i dag tenkte jeg, inspirert av Arilds opplevelse med DHL, så tenkte jeg kanskje jeg skal prøve meg som litt sånn grafisk design. Og så, ja. Ja, noe sånt kanskje. Ha det bra, godt folk. Your friend in the park the other day. She smiled and walked away. I stopped and tried to find her name in my mind, but it must have slipped away somewhere down the line. I feel like I'm lost in my head, like I
already dead. But then I hear someone like you call my name, and it's just like nothing's changed, like it's all have stayed the same. 'Cause all we are is memories on parade. Memories on parade is all we are. Maybe when someone closes and leaves out far away. Memories on parade will not stay. They will not stay. Memories on parade. The memories on parade. They will not stay. They will not stay. Ja, helt til slutt en liten sveip ifra trappen vår. Som dere ser, så er det ikke så veldig bra vær da. Og som resultat av det er det relativt lite folk i parken. Der går en enslig mor der med en barnevogn. Far var det visst faktisk. Og så er det en enkelt syklist. Men mye liv er det ikke. Men det er noe blå himmel på vei, så skal vi si det sånn at det ser ut som det er håp i sikte. Så dere får ha en riktig god søndag. I'm not wearing any pants. Film at 11. Her NRK Dagsnytt klokken 12. Kaffebloggen, en alternativ blogg om kristendom, politikk og annen overtro. Kaffebloggen hver dag på YouTube klokken 12. Imagine there's no heaven, nothing to kill or die for, and no religion too. Imagine all the people living life in peace. All we are Krig er forakt for liv, fred er å skape. Kast dine krefter inn, døden skal tape. If you don't have any art, you're pretty much lost.